Senterita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 21, fredag, paragraf 20:30-20:40. Tredje artikkel, kirken, mor og oppdrager. Det er i kirken, i samfunn med alle døpte, kristenmennesket lever ut sitt kall. Fra kirken mottar det Guds ord som inneholder Kristi lovs undervisning. Fra kirken får det den sakramentale nåde som styrker det på veien. Gjennom kirken lærer det av hellighetens forbilde. Det gjenkjenner hellighetens skikkelse og kilde i den aller helligste Jomfru Maria. Det skjelner helligheten i det sannferdige vitnesbyrd fra dem som lever etter den. Det oppdager den i den åndelige tradisjon og den lange historie om hellige som tidligere har levet, og som liturgien feirer på festene for de hellige. Morallivet er en åndelig gudsdyrkelse. Vi bringer våre legemer frem for Gud som levende offergaver, Gud viet og ham til behag. Innenfor det Kristi legeme vi danner, og i forening med Eukaristiens offergave. I liturgien og feiringen av sakramentene går bønn og undervisning sammen med Kristi nåde om å opplyse og nære den kristnes væremåte. Det moralske liv, på samme måte som kristenlivet i sin helhet, springer ut av og når sitt høydepunkt i det eukaristiske offer. Moralliv og kirkens læreembete. Kirken, sannhetens støtte og grunnvoll, har av apostlene mottatt det høytidelige påbud fra Kristus om å forkynne den frelsesbringende sannhet. Det tilkommer kirken overalt og til alle tider å forkynne moralprinsipper, også i saker som angår den samfunnsmessige orden, og å dømme om all menneskelig virkelighet i den utstrekning grunnleggende menneskerettigheter og sjelenes frelse gjør dette påkrevet. Læreembedet til kirkens hyrder i moralspørsmål utøves vanligvis i trosundervisningen og forkynnelsen, med støtte i teologers og åndelige forfatteres arbeider. På denne måten er den kristne morals skatt blitt videreført fra slektledd til slektledd under hyrdenes ledelse og oppsyn. Den består av en særpreget samling regler, bud og dyder som utgår fra troen på Kristus, og som levendegjøres av kjærligheten. Slik trosundervisning har vanligvis, ved siden av credo og fader vår, tatt utgangspunkt i dekalogen som knesetter moralprinsipper som gjelder for alle mennesker. Den romerske pave og biskopene som sanne lærere iført Kristi myndighet forkynner for sitt folk den tro det skal motta og sette ut i livet. Det vanlige og allmenne læreembedet som utøves av paven og de biskoper som har fellesskap med ham, lærer de troende den sannhet som skal tros, den kjærlighet som skal øves, og den salighet det skal håpes på. Den høyeste grad av delaktighet i Kristi myndighet sikres gjennom ufeilbarlighetens nådegave. Den strekker seg så langt som den guddommelige åpenbarings troskatt når. Den berører også alle læremessige elementer, deriblant moralske,
som er nødvendig for at frelsens trossannheter skal kunne bevares, utlegges og overholdes. Læreembetets myndighetsområde omfatter også de særskilte påbud som stammer fra naturloven, siden overholdelsen av dem, pålagt av skaperen, er nødvendig til frelse. Med å minne om naturlovens forskrifter utøver kirkens læreembete en viktig del av sin profetiske oppgave, nemlig å forkynne for menneskene hva de i sannhet er, og minne dem om hva de skal være i Guds øyne. Guds lov, gitt i kirkens varetekt, undervises for de troende som livets og sannhetens vei. De troende har altså rett til å bli undervist om Guds frelsende påbud, som renser omdømme og med nådens hjelp helbreder den sårede menneskelige fornuft. De har plikt til å rette seg etter de forordninger og bestemmelser kirkens rettmessige myndigheter utsteder. Selv om de er av disiplinær art, krever slike forføyninger føyelighet i kjærlighet. I sin undervisning og tilretteleggelse av kristen moral tegner kirken iver fra hyrdenes side, viten fra teologene og trenger kirken. Iver fra hyrdenes side, viten fra teologene og bidrag fra alle kristne og mennesker av god vilje. Troen og omsettelse av evangeliet i praksis gir alle en erfaring av livet i Kristus, som opplyser dem og setter dem i stand til å betrakte guddommelig og menneskelig virkelighet i samsvar med Guds ånd. Slik kan Den hellige ånd bruke enkle mennesker til å opplyse de lærde og dem som står høyest i verdighet. Embetene må utøves med et sinnelag preget av broderlig tjeneste og hengivenhet til kirken i Herrens navn. På samme tid må den enkeltes samvittighet, når den foretar en moralsk vurdering av egne handlinger, unngå å lukke seg inne i individuelle betraktninger. Etter beste evne må den stille seg åpen for å ta alles beste i øyesyn, slik det kommer til uttrykk i den moralske lov, den naturlige så vel som den åpenbarte, og følgelig i kirkens lov og i læreembetets autoritative uttalelser i moralspørsmål. Man bør ikke sette den enkelte samvittighet og fornuften opp mot den moralske lov eller mot kirkens læreembete. På denne måten kan det blant kristne utvikles et sant barnesinn i forhold til kirken. Dette er den normale utviklingen av dåpens nåde, som fødte oss inn i kirkens midte og gjorde oss til lemmer på Kristi legeme. Med moderlig omsorg formidler kirken Guds miskunn til oss. Den som overvinner alle våre synder, og som særlig virker i forsoningens sakrament. Lik en kjærlig mor overøser hun oss hver eneste dag med næring fra Herrens ord og Eukaristi.